Dagen før rally-VM sist helg ble det for femte året på rad arrangert traktorkross på Kirkenær. Her var det ekte rally-sladd med traktor og oppglødde deltakere. Har du vært med før? Ja, jeg har kjørt alle utenom et løp. Og du verden. Ja, hvordan har det gått før da? Nei, jeg har en tredjeplass og en fjerdeplass og ja. Så, jeg, målet å komme på fallen. Akkurat målet på fallen. Vi gir opp, vi gir med, vi gir opp og ned. Dette dugnad. Det veldig mange som stiller på dugnad, og vi har sponsorer I det lokale næringsmiljøet som gjør at dette her mulig å gjennomføre. Det en del penger som blir satt på spill for at vi skal kunne gjennomføre dette her, og vi tar en sjanse I det lokale bondelaget for å arrangere dette her, for det, vi vet jo aldri hvor mange som kommer. Nei, vi har jo hatt, det minste vi har hatt her 7000, og det meste vi har hatt 20000, så vi bør I hvert fall klare 7000.